Ho, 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 og god jul og godt nytt år til alle MOOC-studenter. Denne filmen er spesielt dedikert til dere som er litt ivrig med å komme i gang med vårsemesteret. Noe som ikke er nødvendig, men hvis du vil ligge litt i forkant, som kan være lurt, så er denne videoen spesielt beregnet på deg. Nå før jul har vi sluppet tre moduler, og det er modul 1 IKT og læring. Og der er det en multiple choice test som er sluttesten i modulen, og den kan du nå allerede gjøre i Canvas. Så er det digital studieteknikk. Der er det også en multiple choice test som du kan ta, men det er også en oppgave som du skal gi egenvurdering på, som er fremdeles nå klar for å begynne å tas og gjøres i Canvas. Og så nå slipper vi også modul 3, sammensatte tekster. Også der er det en multiple choice test, men kanskje viktigere enn noe annet, det er også en eksamensoppgave knyttet til denne modulen. La oss titte litt nærmere på det. Ja, når vi først ser på websiden her, så kan jeg jo si at det ligger en informasjonsfilm ute på Canvas-kurset vårt. Jeg anbefaler å se den. Mye informasjon er lik som den var våren 2017, men det kommer en helt ny film 10. januar, og den oppfordrer jeg alle til å se når han kommer. Men se gjerne allerede den gamle, for da vil du få veldig mye informasjon om hvordan studiet faktisk fungerer. Men nå skal jeg bla meg ned til studieplanen, eller fremdriftsplanen for studiet, som vi anbefaler dere å holde. Som vi ser, så starter liksom formelt studiet opp i uke 3. Vi har nå sluppet tre moduler. Vi har planer om å slippe flere moduler allerede i uke 2. Mer informasjon om det kommer fortløpende i Facebook-gruppa. Men så vil jeg henlede oppmerksomheten til kolonnen lengst til høyre. Dere har nemlig eksamensinnlevering allerede 2. mars. Og eksamensoppgaven, den ligger allerede ute i modulen. Jeg skal vise den om litt. Så denne eksamen, som er en eksamen i sammensatte tekster, der du skal ta utgangspunkt i en tradisjonell typ bok teksttekst, og så skal du remediere et ord du lærer mer om i denne modulen til flere andre teksttyper som lyd, bilde, video, animasjon og så videre, og så skal du lage en pedagogisk merverdi. Og det er det eksamen er, det å lage dette produktet sammen med en inntil 10 minutters refleksjonsvideo. Så er det sånn at dere kan få levere inn et utkast til denne oppgaven. Og det anbefaler vi å gjøre, det vil si at du allerede nå planlegger hva du skal gjøre i denne eksamensoppgaven din. Det er frivillig, men det er jo lurt, for det er faktisk sensorene som går inn og gir deg tilbakemelding om de synes dette er en god idé eller en dårlig idé, hva du eventuelt bør forandre. Så frist for å levere inn det er i uke 5, denne utkastet til eksamensoppgaven, men som sagt høyst frivillig. Så la oss titte på selve eksamen, som da er i sammensatte tekster. Da går jeg opp på moduler, eller jeg trykker rett på modulen sammensatte tekster. Blar meg ned til sammensatte tekster, og der har vi modulen eksamensoppgave sammensatte tekster. Trykker jeg meg inn på den. Og det jeg vil oppfordre deg til allerede nå i jula og romjula, det er å lese denne eksamensoppgaven. Dette er en oppgave som trenger litt modning, og det lønner seg å jobbe med den over tid. Og spesielt så vil jeg henvise deg til å lese vurderingskriteriene godt, og denne utdypingen av vurderingskriteriene som du finner under her. Erfaringsmessig så begynner en del studenter for sent på denne eksamensoppgaven, gjør den på for få uker, og så blir det ikke et veldig godt resultat. For som sagt, dette er en modningsoppgave, og det er allerede altså 2. mars som denne eksamensoppgaven skal leveres.
Utover det så håper jeg du slapper av, koser deg masse og får en riktig god jul og romjul. Og så ses vi igjen på nyåret for nye kluter til i IKT PedMOOC 2018. Ho, ho, ho!